Hei folkens, nå sitter vi på avslutningen på Norsk Strikkeforbund sitt årsmøte. Og da ble det litt sånn opptagelse I går, at Brit, hun vant en lottepakke. Mm-hmm. Ja, og da tok jeg en sånn time-out med Margrethe, fordi at Kristin hadde ikke fått. Og hun og nye styre, og det Brit også. Og da fant vi ut at ja, men da må jo alle ha, tenkte jeg. Ja, og det ble Margrethe på med. Men så dukket det opp, og når vi driver nå, så eskalerer det veldig fort. Ja. Derfor så blir det nå vottesamstrikk av Norsk Strikkeforbund sin vottepakke har de fått nå. Så da skal de strikke alle sammen, og så må vi finne litt grann av premie. Men, folkens, vi har altså en ting som vottepakke, som har podcast, og det hun makkeren min I strikk på landet, vet du? Yes, Merete! Du har vottepakke, så Merete, du må være med I samstrikken. Du hermed utfordret til å bli med I samstrikken. Bare enig, folkens. Snakk det fram. Ja. Vi kan vise frem litt først. Ja. Vottene ser sånn ut på mønstret. Det finner du I Norsk Strikkeforbund sitt medlemsblad nummer 3 I 2016. Sånn, og for øvrig leder. Nå har vi for øvrig leder I Norsk Strikkeforbund. Nestlederen sitter her. Ja. Nå har vi et annet styremedlem som heter Bodil, som holder på å strikke sokker. Nei, votta! Unnskyld, votta! Og de ser da sånn ut ferdig. Og sånn da. Kjempefint mønster, vet du. Ja. Det logoen til Norsk Strikkeforbund som på våttene. Våttene strikket I ask fra Hillesvåg, men du kan jo også bruke finull eller hva som helst. Fargen jo og da fargen til Norsk Strikkeforbund, men har du lyst på en annen farge? Oransje for eksempel, så det helt greit, ja. Men jeg nødt til å strikke den nå da, I originalfargen. Det var Margrethe sagt. Fordi at når jeg medlem da, I Norsk Strikkeforbund, I styret, ja. Så bør det være sånn. Men kanskje etterpå et par oransje. Det kan du. Så hvis alle lurer, så har jeg strikket dem. Ja, ja du ferdig, du. Yeah, jeg ferdig. Typisk. Mm-hmm. Men jeg har også fått våtepakken for hvor stund jeg begynner å bli, men jeg har ikke strikket dem. Så nå det på tide. Nå det på tide, ja. Så da skal vi ha samstrikk. Ja. Ja, da tenkte vi ville ha med flere. Ja. Ikke bare oss som skal strikke, så har dere lyst til å høre meg, så slenger jeg på. Hva var den da? Ja. Da må dere gå inn på Revelry-gruppa. Vi ble enige om at jeg tar det I min gruppe, som heter da Margrethes hobbykrok på Revelry. Det legger ut en tråd med ferdig, eller både skravletråd og ferdigstrikk av NSF sitt våttemønster. Så meld dere inn der, men om dere legger inn ferdig produkter, så dere med I trekning på alle fire podcastene. Ja. Ja. Ja, ja, så det store muligheter for å vinne nå her. Ja. Ja, veldig store. Ja. Men Margrethe, hvor I verden får tak I det mønstret? Det som jeg sa, så ligger mønstret I medlemsbladet til Norsk Strikkeforbund, som heter På pinnen, I nummer 3 I 2016. Og alle som medlemmer har tilgang til alle tidligere utgitte medlemsblad. Mm. Og der ligger det ikke bare vottemønstret. Nei, masse mønstret. Det ligger masse mønster. Og for 300 kroner I året, ja. Så har du tilgang på en hel mønster bibliotek ja. Gratis. Men også dem her da. Så da må du faktisk bli medlem I Norsk Strikkeforbund nå. Ja, hvis du ikke medlem fra før, så må du være med og strikke vått, så må du bli medlem. Og der vil vi jo, for vi må bli flere. Ja. Se på oss, det blir trivelig det. Våre med I lag med oss I Norsk Strikkeforbund. Ja, ja. Yes. Ja. Nei, ja. Det blir helt topp. Da sier vi bare, vi strikkes. Yes, vi strikkes. Ha det. Ha det.